Hallo og velkommen tilbake til siste USA-vloggen. Nå skal vi til et spillerom, som har sånn billiardbord, bordtennis-tray og noe mer. Så vi skal fære og sjekke det ut, og så får vi se hva som skjer. Jeg spørte på Sander. Nå skal jeg gå en Mikkel spør. Nei! Nei! Stopp! Jo! Nei! Jeg fikk jo akkurat poeng nå, så fikk jeg poeng nå. Jeg kan ikke få det her. When you try but you don't succeed. Vi er jævlig god på mens, men nå snakker jeg det. Ja, det skal jeg ha, man. Du ser. Du ser. Ja, din. Kjøpere! Jukser. Ta den, da! Velkommen til Jon Emils i kokkeskole. Du skal lage omeletter. Jeg gir øre min til det. Og så knuser du plommen, der og der, og så visper du. Nå så setter vi i parkheisen, som dere så i sted, så er det ikke så bra vær. Så ja, vi vet ikke hvor lenge vi kommer til å være her. Det kan jeg få filmet litt tid, skal prøve, men ja, så vi får se hva som skjer. Ja, Mikkel. Da er vi snart på toppen, så da snakkes vi der. They doubt, they sleep, they keep on telling me I'm gone. He did what? See you.